løpet av 1600-tallet så var Drammen 2 steder, Bragernes og Strømsø, som lå på hver sin side av elva. Husk på at på denne tiden så var det ikke bare å sykle over i bru. Man måtte bruke båt for å komme seg over fra den ene siden til den andre. Ja, her fantes det ikke en eneste bro. På Bragernes så bodde de rike folka her, i Framgata, i store bygårder. I dag så kaller vi den gata for Storgata. På Strømsø bodde de rike her i Tollbugata, som også ble kalt Fremgaten. Og hovedgrunnen til det var at de her gatene lå nærmest elva. Og elva var jo rett og slett hovedtransportåren det den gangen, for varer og tjenester. Og dette gjorde Fremgatene populære blant de rike. Bak de fine bygårdene lå det en mengde smågater. Og i disse gatene var det at håndverkere og andre arbeidsfolk bodde. Som dere ser så var husene her mye mindre, og allikevel kunne det bo 2 familier i hvert hus. Historiebøkene skriver ikke så veldig mye om de her fattigfolka, derfor må vi dra til Tollbugata. Her i Tollbugata ligger Cappelengården. Og som dere skjønner av navnet, så bodde Peder Cappelen her. Hvem var nå denne Peder Cappelen? Han ble født i Skien i 1763, og familien hans var opprinnelig fra Tyskland. Faren drev med både trelasthandel og sagbruk. Han var en av mange som slo seg ned i Norge. Disse innvandrerne hadde en teknisk innsikt og forretningserfaring som nordmennene ikke hadde. Peders eldre bror tok over familiebedriften i Skien, så Peder flyttet etter hvert til Strømsø 21 år gammel. Samme år giftet han seg med Kristine Marie Klein, startet opp med trelasthandel og kjøpte bygget som nå heter Cappelengården. Cappelengården er en av Norges best bevarte bygårder fra 1600-tallet. Mange av de eldste bygårdene finner du akkurat her på Strømsø i Tollbugata. Tenk at flere av kjellerne her i Tollbugata er 400 år gamle. Det er jo helt vilt! På andre siden av gata så har vi sjøboden til Cappelen. En sjøbod var datidens varelager eid av kjøpmenn. Den gangen så sto sjøbodene tett i tett på hver til side av elva. Nå ligger det jernbanespor og en gangvei ved siden av sjøboden, men den gang så gikk vannet helt inntil. Og oppover Drammenselva kom det båter med varer som ble heist inn i sjøboden via et heissystem. Gjennom de 3 dørene her. Og på andre siden så er det også 3 dører. Hvorfor er det, tror jeg? Jo, fordi varene ble heist ned til vogna til hesten, som stod klar til å transportere varene videre. Hvordan klarte han å komme hit så fort? Klippemagi. Når store skip kom inn til Kovvik havn, måtte de først innom tollboden, som lå i enden av Tollbugata. Der måtte varene telles opp, og toll betales til kongen. Nå står vi i sjøboden på Gullskogen gård. Og her ser dere tydelig hvordan varene ble heist opp. De kom fra båtene under her, og så ble de tatt med inn i de forskjellige etasjene. Og her ser dere skrivebordet der varene ble registrert. Og her har du fin silke fra Kina. Takk! Eksempler på varer som ble importert var kaffe, te, kakao, silke, porselen eller møbler. Dette var luksusvarer. Korn ble også importert, og det var folk helt avhengig av for å overleve. Det ble også eksportert varer fra Norge til andre land. I tillegg til tømmer kunne dette være tørrfisk, tran eller skinn. Tømmeret var for langt og stort til å bli lagret i sjøboden, så det ble lagret på egne opplagsplasser langs elva. Men vi går tilbake til Peder Cappelen. For i tillegg til bygård og sjøboder kjøpte Peder Austad lystgård. Lystgårdene lå litt utenfor byen og ble tatt i bruk som sommerhus av byens velstående. Lystgården var et sted de kunne holde selskap, siden det ikke fantes kaféer eller restauranter på den tiden. På Austad ble det produsert mat på gården til Cappelens familie og alle som jobbet for dem.
Bare på Austad jobbet over 40 kvinner og menn som drev gården og holdt husene i orden. Det var mange som kom fra bygdene for å søke arbeid hos de rike. Kjøpmannen trengte folk til å jobbe for seg, som for eksempel kusken med ansvar for hesten, eller tjenestejenter og tjenestegutter. Austad lystgård har den perfekte plasseringen høyt oppe i åsen, der den ble sett fra hele byen. Da Cappelen fikk bygget et nytt hovedhus, var det en sensasjon. Aldri før hadde man sett så store vinduer og søyler av jern. Da kronprinsen kom til Strømsø, var det Austad han overnatta, for det var det fineste huset i byen. Drammensdalen, som hadde mange lystgårder med frodige haver og effektfulle alleer, gjorde et dypt inntrykk på tilreisende, og kan nok være grunnen til at dalen ble omtalt som et av de vakreste stedene i Norden. En av grunnene til at det var så mange lystgårder i Drammen, var jo rett og slett fordi så mange hadde tjent gode penger på trelasthandelen. Peder og Kristine Marie ble beskrevet som religiøse og nysgjerrige mennesker. De brukte mye av sin tid til musikk, lesing og samtaler. Kristine Marie var interessert i astronomi og botanikk, noe som var uvanlig for kvinner den gangen. Hun var faktisk Norges første kvinnelige botaniker. Og på Botanisk museum i Oslo kan man se en håndskrevet flora som hun lagde, altså et oppslagsverk om planter. De rike hadde jo store eiendommer og fine hager med mange spesielle planter. Mange interesserte seg for planter og urter, og Kristine Marie lærte seg også kunsten å lage medisin av plantene. Peder drev med ulike forretninger i tillegg til trelasthandelen, og hadde derfor flere former for inntekt. Selv om de hadde god økonomi, så sløste de ikke med pengene, men var kjent for å gi til de fattige og til gode formål. For eksempel ga de 10 000 riksdaler til oppstart av Universitetet i Oslo. I nåtidens penger er det 26 767 099 kroner, for å være eksakt. Da Napoleonskrigen brøt ut i 1803, førte det til en handelsblokade, som gjorde at Norge ikke fikk eksportert tømmer til England. England var vår største handelspartner på denne tiden. Så godt som alle kjøpmenn i Drammen og områdene rundt gikk konkurs, bortsett fra en, og dere kan jo gjette hvem. Det var Peder Cappelen. Det var det flere grunner til. Han hadde jo fått med seg penger da han flyttet hjemmefra. På den måten slapp han å ta opp lån for å komme i gang med forretningene. Han eide flere jernverk og skip, og dermed hadde han en sikker inntekt, og var ikke så avhengig av å eksportere tømmer. Vi kan kanskje si at han var datidens Olav Thon? I 1811 ble Bragernes og Strømsø endelig forenet og ble slått sammen til en by. Og Peder var en av de som jobbet for å forene disse med en bybro, som stod ferdig året etter. Dette var litt om Peder Cappelens liv og historie. Han ble født inn i en rik familie, noe som ga ham en bra start og mange muligheter. En viktig forutsetning for at Peder Cappelen kunne leve et liv i rikdom og tjene penger, var jo alle arbeiderne som jobbet for ham. De som lagde mat og klær, de som dyrket jorda og passet dyrene. Tømmerfløterne, tømmerhuggerne, saltkokerne, de som skar bord, bygde og reparerte skip og seilte ut på havet. Uten disse arbeiderne hadde ikke Drammen blitt det fantastisk flotte stedet som vi i dag kaller Elvebyen Drammen.